Vålerengas ishockeylag er rene sykehuset for tida. Til dagens kamp hjemme mot Stjernen klarte man å stable 15 mann på beina. Skjønt én burde holdt senga hjemme, nemlig keeper Tommy Lund. Egentlig skulle det ikke ha stått Tommy Lund på tavla i Jordal Amfi i kveld. Årsak? Brist i et ribbein på grunn av kraftig hoste og lungebetennelse. Men Tommy hadde ikke noe valg. Han som egentlig er førstekeeper, han er ute med andre skader, og der er det bare meg igjen. Har du spilt skada eller syk før? Ja, det har jeg. Skuldra dette ut av ledd i hytt og pine, og feber har jeg stått med før, og det er ikke så ille. Det å stå i mål, det sitter veldig mye i hodet, og det er ikke det som er gærent. I hvert fall ikke dette tilfellet. Men etter drøye 4 minutter lå den første pucken bak Tommy i Vålerenga-målet. Og det så smertefullt ut. Etter 14 minutter sto det nemlig 2-0 til Østfold-laget. Begge i spill 5-4. Vålerenga tilbake med 2 mål før Stjernen igjen her oppe i ledelsen. Men så stengte Tommy buret. Imponerende Vålerenga-seier til slutt 6-3 og nytt håp om seriesølv både med skader